Halla folkens, hjertelig velkommen tilbake til en ny video på denne kanalen, og en ny gigantisk matvideo. Ja, som dere ser på tittelen, så skal vi lage en gigantisk pizzastykke i dag. Det høres sikkert litt rart ut, for mange av dere har spurt om jeg ikke kan lage gigantisk pizza. Og jeg skal forklare hvorfor. Jeg kommer til å lage pizzastykke og ikke pizza. Men før jeg går inn og forklarer, så gjerne like denne videoen her hvis du liker gigantisk matvideoer. Kommenter i kommentarfeltet hvis det er noe du har lyst til å se. Gi like, gjerne kommentaren til den du liker. Og ikke minst, er det ny og følbar det, så gjerne abonner. Vi er så nærme 30.000, og det hadde vært så sykt kult å nå det. Tusen, tusen hjertelig takk på forhånd. Jeg vet i hvert fall en ting vi skal gjøre når vi når 30.000 abonnenter, og det er å ha en 24-timers livesending som er direkte hele tiden. Kanskje vi lager en gigantisk matrett eller noe lignende under 24-timers-streamen. Hvem vet? Jeg vet ikke selv, men det jeg skal si er at jeg skal lage gigantisk pizzastykke, og en av grunnene til at jeg ikke kommer til å lage gigantisk pizza er jo fordi ovnen. Jeg får jo ikke lagd større pizza enn hva jeg pleier å lage, og jeg pleier å lage en pizza som fyller en langplate, altså for eksempel en plate her da. Den blir jo alltid fylt med pizza, og sånn er det. Jeg har liksom ikke plass til noe mer i ovnen. Da kan man heller bare se for seg hvor svær pizzaen hadde blitt hvis man hadde laget mange, mange pizzastykker og puttet inn i ovnen om gangen. Men det har jeg rett og slett ikke tid til, for det tar sånn 20 minutter å steke per pizzastykke. Og hvis jeg skal steke 8 pizzastykker da, for eksempel, eller lignende, og lage det og heve det og sånt, det har jeg ikke. Så det blir gigantisk, og jeg skal gjøre mitt beste. Jeg håper det blir et bra resultat. Om ikke annet så blir i hvert fall pizzastykket større enn noen av de pizzastykkene jeg noen gang har spist selv. Men vi kan sette i gang med å lage deigen først og fremst, for den skal jo heve litt i grann. Pizzadeig er jo noe jeg har laget 3000 ganger selv, men denne gang så tenkte jeg faktisk at jeg skulle kna selv med hendene, og ikke bruke kjøkkenmaskinen, fordi kjæresten ligger og sover, og jeg skal være litt koselig og ikke vekke han med den bråkete maskinen vår, eller min. Så det første jeg gjør er bare å ta 3 dl med lunka vann oppi her, og så tar jeg tørrjern oppi der. Tørrjern kan du også ta med det tørre, da. Cirka 2 spiseskjeer med olje. 1, 2. Og så rører jeg litt rundt. Henter en liten sånn tregsleiv, eller hva vi skal kalle det stedet. Det er ikke sleiv, men tredings, og rører rundt den. Fortsetter å røre oppi her. Og så bare tilsetter jeg cirka 7 dl med hvetemel. Litt og litt om gangen. Oppi her kunne du også hatt, som sagt, tørrjern nå, da, siden den er tørr. Det å blande ut med vann er viktigst når den er fersk. Tar jeg bittelitt salt oppi. Så bare fortsetter med hvetemel. Jeg tar bare hele oppi. Dette gjorde jeg hele tiden da jeg var ung. Brukte ikke noe kjøkkenmaskin til det her. Og hvis vi ser at det er for lite vann, at den blir for tørr og sånn, så er det bare å ta mer hvetemel eller mer vann. Sånn. Sånn, tenker jeg. Den var litt tørr, men det er liksom sånn at den skal hvile seg nå i en times tid. Altså heve seg en times tid. Så jeg tenker at vi bare lar den være sånn. Så det jeg gjør nå er at jeg fyller vasken med varmt vann. Ikke for glovarmt vann, men varmt vann. Tar folie over, eller plastikk over, et eller annet. Og så setter vi den der i en time. Det som er greia er at deigen er så lett at den flyter bare sånn. Men jeg har i hvert fall tatt litt varmt vann oppi der. Og så, ja, står sånn en times tid, så kommer vi tilbake når deigen er ferdig hevet. Deigen er nok ferdig hevet nå, men jeg har handlet fyll. Jeg liker det fyllet jeg best, så jeg kommer til å ha på det. Og så har jeg handlet kjøttdeig. Så jeg har noe bacon fra i går som kjæresten spiste. Den var litt redd for at det var lite ost igjen, og det var faktisk veldig lite ost. Shit! Oi, det er jo nesten ikke noe ost der. Men se her. Jeg har en hel ostepakke. Ettersom jeg skal bort nå og være borte, så bruker vi det her. Vi klarer nok å lage en pizza ut av det her. Jeg starter bare med å steke kjøttdeigen samtidig, så vi skal skjevle ut pizzastykket vårt og lage oss et stykke. Så starter vi der samtidig, sånn at vi får stekt det og gjort det ferdig og klart. Jeg helter også baconet oppi der, og så setter vi på ovnen 200 grader, cirka 220 grader. Ok, så vi tar fram den her. Vi tar også fram den her. For vi vet at pizzastykket kan ikke være lengre enn den her. Og det er litt drit, for jeg skulle gjerne hatt et kjempestort rett. Men vi kan jo lage sånn, ja. Vi kan jo lage ganske stort, da. Her har vi deigen vår, vet du. Sånn har blitt i hvert fall dobbelt størrelse. Sånn. Så skal vi forme den her hvert øyeblikk. Men jeg skal bare snu meg nå. Og helle i pizzafyllet i kjøttdeigen, for den er ferdig stekt. Og så skal vi ha sånn 3 dl vann samtidig, så jeg tar det her først. Og 3 dl vann. Sånn. Så rører vi det litt rundt. Så skal det småkoke sånn 5 minutters tid.
Så var det pizzadeigen vår, da. Virka smooth. Digg å jobbe med. Først så trenger vi den. Og ser at deigen kan ikke være lengre enn hit. Kan vi snu den sånn her? Går det greit? Her er liksom selve stykket starter. Så vi trenger en sånn, egentlig en litt sånn stor kant, synes jeg. Hvis vi legger den sånn. Så må vi gjøre noe sånn som det her. Noe sånt. Da har vi et ganske stort pizzastykke. Altså, ingen som spiser så stort pizzastykke vanligvis. Og se for deg, hvis vi hadde hatt ganske mange sånne pizzastykker rundt her, da hadde det blitt svær pizza. Men samtidig så føler jeg at vi kan bedre. Vi kan få laget større. Sånn. Ja, litt avlang der nå. Så jeg får jo ikke større inn i ovnen. Jeg har ikke sjans. Så det blir jo... Det blir svært. Hvem er som spiser sånne svære pizzastykker egentlig? Det er det største jeg får laget i ovnen min. Vi sier at det, vi godkjenner det pizzastykket her. Så bruker jeg denne her, så lager vi en annen type pizza på den. Kanskje vi kan lage et stykke til. Jeg tror ikke jeg får det så stort der. Lager vi oss en liten runding her også, så vi får en pizza. Sånn, nå må vi bare vente på at kjøttdeigen blir ferdig, så skal vi fylle ut det stykket her. Så først så skal jeg dra det over på denne her, tenkte jeg. Ok, så nå skal vi helst ikke søle og grise så mye, da. Ja, jeg synes det er greit sølelse på et pizzastykke. Er det da man skal prøve å spise det opp? Nei, herregud. Da tar vi resten av det fyllet på den andre pizza, lille pizzastykke-rundingen. Så jeg er jo som bommet sammen med den osten, da. Herregud. Kan du ta på den lille osten som er her, i hvert fall? Husker du da jeg var ung, ja, når vi måtte... Faen, det er jo ikke nok ost, når jeg tenker meg om. Det er jo ikke nok ost til den andre pizzadelen. Jeez. I hvert fall da jeg var ung, så måtte vi jo oppstå skrape osten selv. Når det ikke var sånn skjært opp ost. Prøv å gjøre litt sånn her, da. Det ser litt rart ut nå. Men jeg må ha litt grann ost til den andre pizzadingsimomsen som ble igjen. For tre skiver til den andre pizzaen, det får bare være. Så gir vi det pizzastykket her inn i ovnen i... Gud, jeg vet ikke hvor lenge, 20 minutter kanskje. Vi sjekker etter 15 minutter. I hvert fall inn i ovnen nå. På 200 grader, 15 minutter eller noe. Ja, pizza med tre osterskiver på, men det ble noe i hvert fall noe av den. Vi fikk brukt opp resten. Kaster vi den her. Da kommer jeg tilbake så fort pizzaen er ferdigstekt. Jeg gleder meg til å se på den. Den kommer nok ikke til å veie så mye, tror jeg, men vi skal se om vi får veie den også. Se her! Å, se her, ass! Her har vi pizzastykket vårt, som har liksom krympet seg litt sammen, samlet seg sånn, og jeg synes det var så fint. Selvfølgelig, et vanlig pizzastykke har jo liksom ikke sånne hjørner der, men det var litt for å ikke grise så sykt. Men tenk da, hvis vi hadde laget sånn, ja, laget den litt rundere, og laget sånn 8-9 stykker av den pizzastørrelsen der, da hadde det blitt en svær pizza. Det er jo mulighet for å gjøre det en gang. Hvis jeg vet jeg skal ha besøk, og vi blir mange, så kan jeg prøve å lage flere sånne pizzer her, i en sånn runding, og lage et sånn svær pizza. Det blir jo ganske stor pizza, altså, sjekk på det stykket der, da. Så gjerne kommenter det. Vi skal straks prøve å veie det. Jeg vet ikke helt om jeg får veie den. Jeg skal bare la det kjøle seg ned bittelite grann. Jeg glemte pizzaen, men det gikk greit heldigvis. Nå har denne kjølt seg ned såpass mye at vi kan prøve å veie den og se hvor mye den veier. Nei, det går vel ikke. Jeg vet ikke om vi får veie den ordentlig. Jeg tror ikke det går greit. Ser du at så fort vi flytter på den, så skifter den vekk. Nå veier jeg 700. Gram. Nå må vi legge den sånn da. 700 gram der også. Det ser ut som om den står på 700 gram hele tiden, så jeg tror kanskje den veier 0,7. Den veier altså litt over en halv kilo da. Nesten en kilo. Det er jente på byta for jeg som skikket inn. Jeg står jo rett ved kjøkkenet min, du får dagslys derfra. Strømmen ned. Så ja, men det pizzastykket vi bare... Deien på pizzaen smaker godt. Det virker som det ble nok ost også. Der fikk jeg litt mer slutt. Og her begynner vi å snakke. Mmm, det var digg. Nei, men det var superdigg. Størrelsemessig skulle jeg ønske den var mye større. Men den var jo stor, jeg. Kan du se for deg å spise et helt sånt stykke her? Du burde spise nesten en hel pizza. Pizzamessig.
Kjempedigg. Men den der oppskriften her slår aldri feil. Bunnen var kanskje litt godt stekt, men den er god da. Alt i alt, veldig fornøyd med resultatet. Skulle ønske det ble litt større pizza, men det ble det ikke. Så da sier jeg bare, legg gjerne igjen en like hvis du likte videoen. Så tusen hjertelig takk for at du så på denne videoen her. Jeg håper den falt smak. Jeg håper du er fornøyd med resultatet. I hvert fall litt grann. Sånn bitt litt grann fornøyd med resultatet. Ha det godt!